Takk og lov. Jeg har lyst til å starte i første kongebok. Jeg skulle jo selvfølgelig starte med å si takke for innbydelser og alle de formalitetene, men jeg håper dere kjenner at jeg er glad for å være her. Første kongebok, 19, vers 18. Profeten befinner seg i en særdeles vanskelig situasjon. Jezabel er ikke blid. Han er pressa. Han vet ikke hva han skal gjøre. Men Herren kommer til han og sier, «Jeg vil la 7000 bli tilbake i Israel, alle som ikke har bøyd kne for Baal, og alle som ikke har kysset ham med sin munn.» Vi skal gå rett inn i Romerbrevet 11. Det er de samme orda som vi egentlig finner igjen der. Men vi skal legge merke til at når Herrens redskap trengte en hilsen, så fikk han en hilsen. Amen. Og hvis vi trenger en hilsen, så skal vi vite hvem vi skal gå til. Takk og lov. Han vil alltid støtte oss. Han vil alltid oppmuntre oss. Han vil alltid hjelpe oss. Det finnes ikke nei i hans munn. Han ønsker alltid å hjelpe sine barn. Og da trøstet han med å si, det finnes noen som ikke har bøyd kne for Baal. Det står i Romerbrevet også. Vi leser videre der i kapittel 11 i Romerbrevet, vers 2-5. Gud har ikke forkastet sitt folk, som han forutkjente. Eller vet dere ikke hva skriften sier på det sted om Elias? Hvorledes han trede frem for Gud mot Israel? Herre, dine profeter drepte de, dine alter rev de ned, og jeg ble alene tilbake, og de stod meg etter livet. Men hva sier Guds svar til ham? Jeg har levnet meg 7000 menn som ikke har bøyet kne for Baal. Således er det da også i denne tid blitt en levning tilbake etter nådens utvelgelse. Halleluja. 7000 som ikke hadde bøyd kne for Baal. Vi lever i endetiden. Vi har kommet mot slutten på nådens tidshusholdning. Og jeg vet at det uendelig mange mennesker går rundt og tenker, hva kommer til å skje nå? Hvordan kommer det til å gå videre? Hva kommer til å hende med menigheten? Hvilken hendelser kommer vi til å se i politikken? Hvilken hendelser kommer vi til å se på børsen? Og hvilken hendelser kommer vi til å se i det militære? Og mange mennesker tenker på alle disse tingene her. Men vi skal vite at det er Jesus Kristus, Guds levende sønn, halleluja, som det står i Hebreerbrevet 1, han har talt til oss mange ganger, og han har talt til oss ved sønnen, halleluja. Han har et budskap til oss, og det budskapet er at det finnes fremdeles en rest som ikke har bøyd kne for Baal, halleluja. Og det forteller meg at Herren har tenkt å mønstre til strid i den siste tid, halleluja. Herren har tenkt å reise opp menn og kvinner som har et standhaftig hjerte, som ikke ønsker å bøye seg for avgudene. Mennesker, kvinner og menn og søstre og brødre som ikke ønsker på noe som helst måte å rygge en eneste centimeter ifra djevelen eller antikrists ånd eller hans system i endetiden, men som reiser seg opp i all sin kraft, halleluja. Vi skal få se Herren mønstre sin her, amen. For det finnes en skare som ikke har bøyd kne for Baal, halleluja. Men vi har en kamp i endetiden, imellom lys og imellom mørke, imellom avgudene og den sanne, halleluja, mesteren som troner. Halleluja. Vi skal ikke bøye kne for det som florerer i verden. Vi skal ikke begynne å tilbe falske gudebilder. Vi skal tilbe den ene og sanne Gud. Halleluja. Han som har åpenbart seg gjennom Jesus Kristus. Det finnes en rest som nektet
och böja sig för Baal. Har vi denna standhaftigheten inne i oss? Har vi denna överbevisningen att vi böjer oss aldrig för denna världens Gud? Eller religiösa åndsmakter? Vi ska ta med flera skrifter som omhandlar detta här. Det står i Daniels bok. I Daniels bok 3. Så känner vi till bröderna Sadrak, Mesak och Abednego. De blev pressa. De blev prövd. De blir utsatt för vanskeligheter. Och så kan det vara också på arbetsplatser, i familjen, i samfunnet och runt omkring, så kan det vara tryck. Man kan också uppleva ett kolossalt tryck ifrån den religiösa hop som pröver att skyva oss ut av balansen. Men då svarar Sadrak, Mesak och Abednego i Daniels bok kapitel 3 och vers 16. De svarar till Nebukadnessar och då säger de, svarte kongen, Nebukadnessar, vi är inte nödda att svara dig ett ord på detta. Vår Gud som vi dyrker är mäktig till att frälsa oss av den brännande illovn och av din hånd. Konge, av din hånd, konge, vill han frälsa. Men hvis icke, då ska du vite, konge, att vi icke vill dyrka dina guder eller tillbe ditt gudebilde som du har stilt upp. Tack och lov. Vi må vara uppmärksam på att vi må tillbe Gud. Vi må vara uppmärksam på vilket gudebilde vi ser föran oss. För jag har lagt märke till att det många prövar att få kluddra detta gudebilde och att vi har det klart längre. Men det bilde vi ska se för oss, det är inte Allah. Det är inte Buddha. Det är inte något som du finner i hinduismen. Men det gudebilde vi ska se för oss och han vi ska tillbe och han vi ska tjäna när vi tänker, det är genom Jesus Kristus, för i Kristus har han samlat allt. Halleluja. Och det var en hensikt med att han samlat allt i Kristus. Det är för att vi kan förhålla oss till han som Guds son. Halleluja. Vi kan se för oss att han hänger på ett kors. Vi kan se för oss att han står upp ifrån en grav. Vi kan se för oss att han går omkring och gör väl. Vi kan relatera oss till Jesus Kristus, halleluja. Men idag så har man prövd oss att bänna runt på dessa forskjelliga begreppen. Och så ender man upp med en skev tillbedelse. Men det är Jesus Kristus vi ska ha i centrum. Amen. Och då vet vi vilken undervisning han tog av för disciplinerna. För de sa, ja men du må visa oss fadren och då är det nok. Visa oss fadren och deras nok. Då säger Jesus Kristus det. Så länge har jag varit ibland er och du känner mig inte ända, Filip, säger han. Vet du inte det att det fadren är i mig och jag är i fadren? Halleluja. Tack och lov. Vi må förstå det att fader, sön och den helige ånd är ett. Och förstå mig rätt, hvis du misstänker mig och spår in på Jesus och Jesus alene lära, så ska du veta en ting, Jesus var inte alene. Nej, halleluja. Han var alldeles inte alene. Och han var heller inte alene i första Mosebok när det står skrevet, la oss skapa människor i vårt bilde. La oss skapa människor i vårt bilde. Vi må förstå det handlar om fadern, om sönnen och den helige ånd. Men Jesus säger till disciplinerna sina, så länge har jag varit ibland er och du förstår inte, fadern är i mig och jag är i fadern. Halleluja. Tack och lov. Jag har lyst att gå, vi är inte färdiga med dessa underbyggande texterna här. Det står i Filippenserna 2. Filippenserne 2, 9-11. Därför har å Gud höjt upphöjt ham och gitt ham det namn som är över alla namn. Så att i Jesu namn skall vart knä böja sig
dere som er i himlen, og dere som er på jorden og under jorden, og hver tunge bekjenne at Jesus Kristus er Herre, til Gud Faders ære. Takk og lov. Så har Gud høyt opphøyet han. Halleluja. Opphøyet han. Når far ønsker å opphøye sønnen, så er det for at vi skal opphøye sønnen. Halleluja. Takk og lov. Vi må få se klart for oss, det handler om Jesus Kristus. Halleluja. Det handler om at det var han som hang på korset. Det var han som døde i vårt sted. Det var han som sto opp ifra de døde. Det var han som naglet skyldbrevet fast til korset. Halleluja. Det var han som har muligheten til å utslette alle syndene, alle bristene, alle problemene, alle vanskelighetene. Det er ved hans navn de syke blir helbredet. Halleluja. Det er ved hans navn de onde ånder må vike. Amen. Det er ved hans navn de døde skal stå opp. Det er ved hans navn de lamme skal gå. Det er ved hans navn de blinde skal se. Det er ved hans navn de døve skal høre. Halleluja. Takk og lov og pris. Da må vi ikke forkludre gudebildet, men vi får se klart og tydelig at Faderen er i Sønnen, og Sønnen er i Faderen, og Ånden er i Faderen, og Faderen i Ånden. Halleluja. Han har samlet alt til ett i Kristus. Amen. Og da er det enda finere når vi nå skal inn i Kolossenserbrevet, for da kan vi finne ut hvor er denne guddommen plassert. Når alt er samlet i Kristus. Vi skal inn i Kolossenserbrevet 1. Der står det i Kolossenserbrevet 1. Vers 18. Han er hodet for legeme, som er menigheten. Han som er opphavet, den førstefødte av de døde, for at han i alle deler skulle være den ypperste. For det var ved Guds vilje at hele hans fylde skulle ta bolig i han. Takk og lov. Hele Guds fylde har tatt bolig i Kristus. Det er ingen reservasjon, det er ingen begrensning, det er ingen avkortning, men hele Guds fylde har tatt bolig i Kristus. Det var Guds vilje at det skulle skje, og det står han er hodet for legemet som er menigheten. Halleluja! Derfor ser vi hvordan Herren har forordnet det. Han har fylt hele Guds fylde i Kristus. Amen. Han sier at Faderen er i meg, og jeg er i Faderen. Og vi er ett med Ånden. Halleluja. Og hele Guds fylde er fylt i Kristus. Og mange ganger så tenker vi at det er noe som finnes i himmelen mange lysår unna. Nei, halleluja, det står at det har kommet nær ved. Amen. Ved det som vi har i hjertet. Med hjerte tror og munn bekjenner, amen, så begynner vi å få en tilknytning og en kobling inn i menigheten, amen. Vi blir koblet til det sanne vintre, og vi opplever at vi blir et legeme. Men dette er ikke et hodeløst legeme, men det er et legeme som har et hode, halleluja. Og hodet heter Jesus Kristus, amen. Abba, Fader. Og Jesus Kristus med hodet for menigheten, han er fylt med hele Guds fylde, og han sier at Faderen er i meg, og jeg er i Faderen, og Ånden er i oss, halleluja. Og vi er ikke mange lysår borte, men vi har kommet nær ved og blitt hodet for menigheten, halleluja. Det er dette gudebildet som djevelen prøver å ødelegge. Det er dette gudebildet han prøver å forstyrre, der hvor vi ser at Herren har tatt kontroll over menigheten og er en del av menigheten. Halleluja! Abba, Fader! Vi tenker at det er en separasjon og et skille mellom Gud og oss. Det er ikke det, bror og søster. Det er ikke skille mellom oss og Gud. Han har blitt ett med oss. Amen! Jeg vil at vi skal være ett, lik som Faderen er ett, sier han. Halleluja! Han ønsker at det hele Guds fylde skal ta bolig i menigheten. Amen. Men djevelen ønsker at vi skal begynne å tilbe
dette skjeve, falske gudebildet, men det sanne gudebildet, halleluja, der ser vi at det Gud har kommet nær ved og koblet seg til menigheten, amen. Og vi har en connection med Gud, amen. Halleluja. Vi vet at dette her blir fullkomment den dagen vi reiser herifra. Men vi må aldri tvile på at han er hodet for menigheten. Han er allerede tilkoblet. Amen. Han er allerede tilkoblet. Det er ikke noe som skal skje i framtida. Det er ikke noe som skal skje når han kommer på sky. Han er tilkoblet allerede. Halleluja. Vi har samfunn med Faderen. Vi har samfunn med Sønnen. Vi har samfunn med Ånden. Halleluja. Og han som har hele Guds fylde i seg, som er Jesus Kristus, han er hodet for menigheten. Amen. Halleluja. Prise Gud og lammet. Så når vi sitter her, om jeg kan driste meg til å si det, kanskje på min egen regning, jeg vet ikke, men det er Gud som sitter her. Ja, nå dro du veldig på. Jeg kan ikke forstå det annerledes. Når han er hodet for menigheten, og menigheten sitter her, hvor er hodet henne? Du ser jo det at det er ikke så veldig lang avstand mellom hodet og kropp. Det henger sammen. Halleluja. Når kroppen min flytter på seg, så følger hodet med. Det henger sammen. Og sånn er det. Når Guds folk kommer sammen og har samfunn med de hellige, tanken også står det, jeg er midt iblant dere. Halleluja. Jeg er midt iblant dere. Amen. Når de hellige kommer sammen og har samfunn med hverandre, hva er det som skjer? Jo, da er selvfølgelig hodet til stede. Det er ikke en hodeløs menighet, men det er en menighet der hvor Kristus regjerer, takk og lov. Det er han som er hovedkvarteret. Amen. Og derfor bøyer vi ikke kne for Baal. Derfor bøyer vi ikke kne for falske avguder, for vår Gud, han er en del av oss, og vi er en del av han, halleluja. Vi har samfunn med hverandre, og vi har samfunn med Herren selv, halleluja. Vi trenger ikke å bøye oss for Nebukadnesar, vi trenger ikke å bøye oss for falske avguder, vi trenger ikke å frykte Jezabel, vi trenger ikke å stirre etter alle disse her falske profetene, og de falske avbildene, og Baals profetene. Nei, halleluja, prise Gud og lammet, jeg vet at min gjenløser lever, halleluja. Og han troner på kerubene, og han er koblet til menigheten, han er vårt hode, det er han som styrer, og når vi kommer sammen, halleluja, så kjenner vi at vi har samfunn med hverandre, og vi har samfunn med Gud. Den høyeste Gud er i Fredrikstad i kveld. Amen. Den høyeste Gud, han som har skapt himmel og jord og hele universet, han er på besøk i Fredrikstad i kveld, halleluja, fordi at hans folk har kommet sammen og et åndelig samfunn. Amen. Og når de hellige kommer sammen og har et åndelig samfunn, da vil fjellene flytte på seg. Amen. Da vil fjellene flytte på seg. Han har gitt løfter og sagt det. To eller tre blir enige om å be om det skal skje. Amen. Jeg har flere ganger fått kritikk for å være alt for radikal på disse løftene. Men jeg viker ikke en millimeter. For jeg representerer ikke et falskt gudebilde. Jeg representerer han som er hodet for menigheten. Halleluja. Og han har sagt vi skal tale Guds ord uavkortet, hensynsløst. Og når han sier at fjellene skal flytte seg, så flytter fjellene seg. Halleluja. Når han har sagt at syndere skal bli frelst, så blir syndere frelst. Amen. Når han har sagt at syndere skal komme til troen og omvendelsen og deretter døpe seg, så skal de døpe seg. Halleluja. Og så har han lovet at han fyller oss med den hellige ånds ild og kraft. Takk og lov. Han er ikke, for å si det på norsk, han er ikke kjip. Han er ikke vrang. Han er jo en del av legemet. Halleluja. Han har samfunn. De samme tankene som vibrerer opp i hodet, de samme signalene blir jo sendt nedover i kroppen. Halleluja. Det er jo nervesenteret, det er jo hele sentrum for all tankegods og all vilje og all bevegelse foregår i hodet, og det blir strømmer nedover i legemet. Spørsmålet er, har vi samfunn med Gud, og har vi samfunn med hverandre? Amen. Da skal du vite at det er han som har samfunn med oss. Han har gitt oss de største og de dyreste løfter. Vi har fått et ja, og vi har fått et amen. Og på toppen av det hele så sier han, du kan plukke fritt ifra menyen. Amen. Ja. Det er som å gå på restaurant, så får du menyen, og så lurer du på hva du vil ha. Og da sier han da, du kan be om hva du vil. Amen. Ja, du lurer på, skal jeg ta nummer 8, eller skal jeg ta nummer 16 fra menyen? Du kan be om hva du vil. Halleluja. Man har kommet dit hen at man regner på det og sier, jeg vet ikke om jeg har råd. Jeg vet ikke om jeg har råd til dette her.
Jeg har ikke råd til noen ting. Men han som eier alt sølv, han som eier alt gull, han som holder evigheten, han som holder tiden, halleluja, han som er alfa, han som er omega, han som skapte ut av ingenting, han som hengte i jorden, takk og lov, for at den skal bare henge der midt i universet, takk og lov. Hvem er det som får det til? Jo, det er en som har all makt i himmelen og på jord, halleluja. Han sa, du kan be om hva du vil, og du skal få det. Ja, men vil du ikke seife litt da? Det er jo mange som ikke får bønnesvar. Ja, du må ikke be til meg. Vi må be til han. Halleluja. Du må ikke stole på søstra ved siden av da. Du må ikke stole på broderen ved siden av da. Det er ingen i dette lokale her som kan utrette mirakler ved seg selv. Det er ingen her som kan forskuttere et eneste bønnesvar for hverandre. Vi kan ikke det. Det eneste vi kan gjøre, det er å være hellige representanter, halleluja, som velger og våger å tro på Guds ord, amen. Og vi kan minne hverandre på hans løfter. Så er det opp til den enkelte om vi vil ta imot ordets forkynnelse, halleluja. Og det står, når det smeltet sammen med dem i hjertet, så var det en virksomhetskraft, halleluja, som slo inn, amen. Evangeliet er en Guds kraft til frelse, står det i Romerbrevet. Amen. Da kjenner vi denne virksomhetskraften. Prise Gud og lamme. Takk og lov. Han sier jo så klart, du skal ikke ha andre guder enn meg. Jeg ble mint litt på akkurat den delen der. Jeg skal stoppe litt opp. Jeg skal ta litt pause fra den rekka jeg er inne nå. Men du skal ikke ha andre guder enn meg. Nå er det veldig fort gjort, og det har jeg lagt merke til, at man starter med menneskedyrkelse. Man gjør det. Og nå har jeg vært med så lenge at nå, som jeg sier, jeg blir bare mer og mer ærlig. Kanskje irriterende ærlig. Men jeg har sett mye menneskedyrkelse. Jeg har sett mange mennesker som man har prøvd å hause opp. Og hvis du setter dem på dem med trekspill, så går de helt bananas, for da tror de plutselig at de har blitt noe. Ikke sant? De skal være evangelister, og de skal være predikanter, og de skal bryte seg fram, og de skal vise seg fram, og de skal ha et navn og alt dette her. Herren hater det. Herren hater det. Herren har ikke behag i mennesker som ønsker å vise seg fram. Herren har ikke behag i noen som prøver å vinne profitt på evangeliet. Herren har ikke behag i noen som helst som prøver å vise seg fram og holde på med underholdning og alt dette her. Herren har kun behag i én ting, halleluja. Det er de som ingenting er, som står bare og peker. Halleluja. De står bare og peker. Amen. De peker på han. Amen. De peker på han. Så ikke la oss bli dratt med i dragsuget og drive med menneskedyrkelse og hause opp den ene og hause opp den andre. Menneskene går gjerne på limpinnen og blir blåst opp av stolthet. Men Herren ønsker ikke at vi skal være stolte. Og så vil jeg vende tilbake til noe annet igjen også. I menigheten så har vi tjenere, vi har tjenerinner, vi har eldstebrødre, vi har forstandere, vi har hyrder, vi har evangelister, vi har lærere. Skjøt godt om hverandre nå. Skjøt godt om hverandre. Satan kommer til å prøve å ødelegge alle ting ifra innsida. Han prøver også å få folk til å bli oppblåste og bli hauset opp, så vi begynner å dyrke hverandre, og så blir vi uvenner med hverandre. For sånn er det på skalaen. Jo like mye et menneske elsker på den sida, når de har blitt uenige, så går de like hardt ut på den andre sida. Sånn er det. Det er djevelen som trikser med disse tingene her. La oss ha fred i Guds menighet. La oss ha ro i Guds hus. Halleluja. La oss støtte opp under menighetstjenere og tjenerinner. Og de som skjøter om og er eldstebrødre og forstandere og prøver å løfte dette her videre. Vi er bare mennesker alle sammen. Men ikke la oss falle i den der grøfta hvor vi blir løftet opp og blir ikke bedyrka. Eller ikke falle i den grøfta der hvor djevelen prøver å trykke oss ned. La oss ha balanse i Guds hus. Takk og lov. Skal vi tilbake igjen? Takk og lov. Han er hodet. Da holdt jeg på å si alt annet er underordnet. Han er hodet. Og dette fantastiske hodet som har hele Guds fylde, som rommer alle ting, det er dette hodet som vi kjenner igjen når det tales om arken. Vi kjenner igjen dette bildet på frelsesarken. Vi kjenner denne historien hver gang der hvor arken er, der var det seier. Men vi kjenner også til at det var en som bygde en ark. Den første arken, Noas ark. Og det står det om i 1. Mosebok.
Men hvis du leter i første Mosebok, så sitter folk og tenker noe. Har han snakket med noen i menigheten? Nei, jeg har ikke snakket med noen, men vi må ta vare på hverandre. Første Mosebok 6. Første Mosebok 6. Det var altså noen som ikke hadde bøyd kne. De ga seg ikke. De ga seg ikke hen til avgudsdyrkelse. Og vi forstår at Kristus er hodet for menigheten. Og vi forstår at Faderen er i Sønnen, og Sønnen er i Faderen, og Ånden er i dem. Og Ånden er i oss, og vi er koblet sammen. Men det skal bli som i Noas dager. Og i Noas dager så hadde de bruk for en ark. Halleluja. Det skal bli som i Noas dager, og de hadde bruk for en ark. Og sånn er det også nå i endetiden. Vi har bruk for en ark. Vi har bruk for en beskyttelse for det som kommer. Og det var det som var arken sin hensikt. Det var å beskytte dem fra det som skulle komme. Og vi trenger frelsesarken som en beskyttelse imot det som kommer. Og det står da i 6:16, første Mosebok, en beskrivelse hvor han sier at det øverst på arken skal du gjøre en glugg, som når en alen ned på veggen, og døren på arken skal du sette på den ene siden. Du skal bygge den i tre stokkverk, ett nederst, ett mellomst og ett øverst, med kammer i hvert stokkverk. Takk og lov. Vi har behov for en ark. Vi har behov for en frelse. Vi har behov for en beskyttelse. Og da skal vi vite at denne beskyttelsen, den finnes kun i Jesus Kristus. Amen. Denne redningen som vi trenger i endetiden, den finnes kun i Jesus Kristus. Vi må ikke ha rota til våre liv slik at vi har begynt å tilbe mennesker. Vi må ikke ha rota til våre liv slik at vi stoler på andre verdier enn de himmelske verdiene. Vi må ikke ha surret det til i menigheten slik at vi satser på noe som helst annet enn Jesus Kristus. Halleluja! For det er han som er den frelsende ark. Men han beskriver så fantastisk her at det er en ark, men det er tre stokkverk. Halleluja! Det er kun en ark, men det er tre stokkverk. Halleluja! Så den arken som skal frelse, den består av Fader, Sønn og den Hellige Ånd. Amen. Halleluja. Han bygger alltid i tre dimensjoner, den Guden vi tilber. Halleluja. Han bygger i tre stokkverk. Amen. Fader, Sønn og den Hellige Ånd. Men til sammen så utgjør det en ark. Abba Fader, takk og lov. Og vi må forstå at dette gudebildet må bli rett for oss. Vi kan ikke ha en skjev forståelse. Vi må vite det er kun Jesus Kristus. Han er det eneste stedet, eller han er den eneste vi kan gå til, for han døde på det eneste stedet som kan gi oss frelse. Halleluja. Det er hans navn. Det står, det finnes intet annet navn gitt til menneskeheten ved hvilket vi kan bli frelst. Amen. Det finnes ikke noe annet navn ved hvilket vi kan bli løst. Det finnes ikke noe annet navn ved hvilket vi kan bli helbredet. Halleluja. Men i Jesus Kristus så er det innebygd tre stokkverk. Halleluja. For han er frelsens ark. Det er en ark som består av tre stokkverk. Halleluja. Og når vi kommer inn i Kristus, så får vi samfunn med Faderen, Sønnen og den Hellige Ånd. Halleluja. Vi blir omsluttet med disse stokkverkene. Amen. Og arken omgir oss på alle områder. Amen. Hva er det som skjer da? Jo, vi er separert og skjult ifra denne verden. Halleluja. Takk og lov. Og vi har fått samfunn med hverandre. Jeg har bare samfunn med de som er inne i arken. Halleluja. De andre, de er på utsiden. Ja, du må ikke være så hard. Vet du hva? Jeg har kun et sant og ekte samfunn med de som er i arken. Amen. Jeg har venner, ja. Jeg har familie, ja.
Jeg har naboer, ja, og alle er snille, og alle er greie, men jeg vet en ting, det er forskjell på å være på utsida arken og innsida arken. Amen. Det er forskjell på å omgå seg der ute i verden, og ikke ha forstand på at det finnes en far, det finnes en sønn, det finnes en hellig ånd. De som har forstand på det, det er de som har søkt sin tilflukt hos ham, halleluja. Det er de som forstår, vi kan ikke bøye kne for Baal, vi kan ikke tilby antikrist, vi kan ikke ta dyrets merke. Vi må avstå ifra disse ting og ryste oss til kamp, halleluja. For på samme måte som det var i Elias dager, så kommer det til å bli igjen, amen. Herren kommer til å løfte opp sine som ikke har bøyd kne, amen. Og han kommer til å væpne dem til kamp, halleluja. Og vi skal få kjenne det. Det blir motstand når vi begynner å peke på arken som redningen. Halleluja. Det kommer til å bli motstand når vi kommer til å peke på det er kun arken som kan frelse. Det er kun arken som kan redde deg i denne situasjonen. Da blir det motstand. Og når du kommer inn i arken, sier vi, så vil du få samfunn med Fader, Sønnen og Den hellige ånd. Men på utsiden kan du aldri ha samfunn med den levende Gud. Vi må komme inn i Kristus. Amen. Vi må ha en sann forståelse at vi må komme på innsiden. Og da blir spørsmålet her i kveld, er vi på innsiden? Er vi godt på innsiden? Halleluja! Ja, da har vi stiftet kjennskap til de tre stokkverk. Abba, Fader. Så vi bøyer oss ikke for noe annet enn han. Vi skal inn i Apostlenes gjerninger. Jeg vet at jeg prediker litt annerledes enn de andre. Jeg vet at jeg gjør det litt annerledes enn de andre. Men jeg vil... Ja, takk og lov, sa han. Det var en som syntes det var greit. Men vi må plukke skriftstene, og vi må forstå dem. Takk og lov. Mens vi leiter fram Apostlenes gjerninger kapittel 10, så minner jeg om det som står i Johannes evangelium. Der står det at det, i begynnelsen var ordet. Amen. Og ordet var hos Gud, og ordet var Gud. Og ordet fikk kjød og tok bolig iblant oss. Vi kunne ikke forholde oss bare til et ord, men vi kan relatere oss til han som kom i syndig kjøds lignelse. Vi kan relatere oss til han som var Guds indre vilje, men nå var han åpenbart, halleluja. Og ordet fikk kjød, det ga mening. Denne Kristus tar apostelen med seg inn i kapittel 10 og vers 44. Og der står det, Apostlenes gjerninger 10, 44. Mens Peter ennå talte disse ord, mens han ennå talte, altså Peter hadde en forkynnelse. Han hadde en enkel forkynnelse, og det var en forkynnelse som pekte tilbake på Kristus. Amen. Når han talte dette budskapet, da falt den hellige ånd på alle dem som hørte ordet. Som hørte ordet. Og ordet var hos Gud, og ordet var Gud, og ordet ble kjød. Og tok bolig iblant oss. Og alle som fikk høre om dette ordet, alle som fikk høre om Kristus, alle som fikk høre om denne arken, alle som fikk høre om Faderen, Sønn og Den hellige ånd og de tre stokkverk, alle som fikk høre om at Jesus døde på korset, og de fikk høre at han sto opp igjen ifra de døde, de som fikk høre dette her, hva gjorde de for noe? Hva gjorde de for noe? De tok imot, halleluja, de tok imot det ordet de hørte. Og det står ikke at de bøyde seg for apostelen, men de bøyde seg for ordet, halleluja. De bøyde seg for ordet og tok det imot, amen. De bøyde seg ikke lenger for han som var militær og styrte lenger i byen. De bøyde seg ikke for han. De bøyde seg ikke for apostelen. De bøyde seg ikke for noe annet enn noe så enkelt. De bøyde seg for ordet, halleluja, Abba Fader. De bøyde seg ikke for falske avgudsbilder.
De böjde sig inte för människodyrkelsen, men de böjde sig under Kristus, de böjde sig under ordet. Och när de kom i denna böjde position, halleluja, så övergav de sitt liv här i hjärtat, för den helige ånd faller kun på frälste hjärtat. Amen. Så i denna frälste böjde tillstanden så såg Herren, nå är de klara till att bli fyllt med den helige ånd, halleluja. De hade böjt sig för ordets förkynnelse och tagit emot ett budskap om att Jesus Kristus är den som är den eneste räddningen. Han är den som frälser, han är den som förlöser, halleluja. Och när de böjde sig i hjärtene så kom de i en position hvor Herren kunde fylla dem med den helige ånd och ill. Amen, amen. Tack och lov. Herren kan icke fylla oss hvis icke vi böjer oss. Herren kan icke bruka oss hvis icke vi böjer oss. Men vi må böja oss, halleluja, det är det vi känner vi gör på möte efter möte efter möte. Vi böjer oss icke för människor. Vi böjer oss icke för Baal. Vi böjer oss icke för avgudene. Vi böjer oss icke för falska gudebilder. Vi böjer oss icke för antikrist. Vi böjer oss kun för han, halleluja. Abba Fader, och då känner vi att onden slår in i mötena igen och igen och igen. Amen. Tack och lov. Och han fick det travelt. Han sa, nu må vi ha dop. Nu må vi ha dop. Amen. Men det är i denna tillstånd när människor böjer sig i sannhet för det uppenbarte ord. När vi böjer oss för han som är Messias, han som är uppståndelsen, han som är livet, tack och lov. Då vet du vad som sker då? Då blir det väckelse i huset. Amen. Då blir det väckelse i huset. Halleluja. Och jag måste nämna det också. Vi har glädjen att få låta oss att bidra lite grann ned i Risør. Och vi kör väldigt hårt på det är Guds ord som gäller. Det är Guds ord som gäller. Och vad som sker då? Jo, då kommer de gamla som har gitt upp. De som har gitt upp sin lilla pinseförsamling i Risør. De kommer och säger, var så snill och ge oss mat. Va? De är utsulta. Ska vi visa dem bort och säga att nej, de kommer ifrån fel församling. De kommer för sent. Nej, kära Gud i himlen. De känner det att när ordet blir förkynt, halleluja, så är det hopp om att onden ska falla. Och dessa människorna som har grått och kommit på avstånd och mistat kontroll över sitt arbete erkänner, vi klarte inte oss att fullföra det vi skulle. Då kommer de med ärliga hjärtan och säger, var så snill och ge oss mat, halleluja. Ska vi vara hovmodiga? Ska vi vara stolta? Ska vi vara uppblåsta? Nej, halleluja. Då böjer vi oss ner på samma nivå. Amen. Och så ber vi till den levande Gud i himlen att han stadfäster sitt ord med de medföljande tegn och fyller huset på nytt. Amen. Så vi får känna om den samfund igen. Enten du kommer ifrån den ena eller andra församlingen. Enten du har glidit ut eller du är frafallen. Men när vi kommer tillbaka på fälles område, var är det? Inne i arken, halleluja. Då ska du veta att i arken så finns det mat nog för alla. Det finns dricken nog för alla. Det finns salvelse nog för alla. Det finns upplevelser nog för alla, halleluja. Men vi må komma in i Kristus och känna att vi har samfund med han som är hode för menigheten, halleluja. Då är inte du något, då är inte jag något, då är inte vi något speciellt. Men då säger vi, kära bror, kära syster, kom och bli med. Halleluja. Och det är det vi ska göra. Vi ska vara ydmyka mot varandra. Och så kommer det andra också som säger, vad håller ni på med för något? Ja, nej, jag vet inte. Vi förkynner bara Guds ord. Ja, men det är helt annorledes. Det är något livgivande. Vi har inte känt det här för. Vi har inte känt det för i Risør eller i Gärsta eller i Vegårshei. Vad är det du håller på med? Nej, vi har inte någon grund till att rosa oss på något som helst vis. Men folk känner igen, halleluja, när vi kommer in på bibelska sannheter. Amen. Då begynner folk att längta. Då begynner de gamla att söka tillbaka. Amen. De gamla, vem är det? Det är de som gick vägen föran mig. Halleluja. Det är de som banat vägen föran mig så jag kunde bli frälst. Amen. Det är de som bad för det landet här. Halleluja. När vi var under ockupation. Det var de som bad och ropte till levande Gud. Befri nationen så vi kan få ett fritt land igen. Halleluja. De gamla kommer tillbaka och de längtar.
etter å få oppleve det samme, genuine, sanne samfunnet som skal være i arken. Halleluja! Og da må vi kutte ut menneskedyrkelse. Da må vi jage antikrist ånd på dør. Halleluja! Og begynne å si, det er Messias, halleluja, som er hodet for menigheten, Abba Fader. Da kommer de. Amen. Da kommer de, og vi opplever det riser nå. Nå kommer de med trekkspillene sine, og så vil de komme med gitarene, og så kommer de med biblene sine og sier, vi vil være med. Halleluja! Tenk det. Det var det. Det var konflikt i byen, og det var vanskelig å få det til, men plutselig så går den gamle pinsepastoren, som ikke var på møtene på mange, mange år der nede, så går han rundt i Risør og så deler ut invitasjon og sier, kom opp på møtene, det skjer noe. Jeg aner ikke, sier han, jeg har aldri vært med på det der oppe, så jeg vet ikke hva det egentlig er. Men det er noe spesielt som jeg kjenner igjen. Han kjenner ikke meg, jeg kjenner ikke han. Nei. Og han går gatelangs, han stopper biler, han sier, ungdom, stopp. Du må snakke med dere, sier han. Det er ungdomsgløden som kommer tilbake i en gammel mann på 80 år. Og sånn ser vi. De blir tent, de blir motivert. Amen. Hvorfor det? Fordi vi er spesielle? Nei. Gud er spesiell. Halleluja. Han er hodet for menigheten. Amen. Jeg fikk en glad nyhet i stad også. Da var det flere fra nabokommunen. De sier, nå vil vi komme tilbake, vi vil komme igjen. Kan vi få lov til å være med? Og så følgelig, døra på arken står åpen enda. Halleluja. Jeg skal avrunde der. Men det er slik Herren har en rest. Noen som er standhaftige. Noen som aldri gir seg. Noen som vet. De vet at Gud svarer på bønn. Halleluja. De vet at Gud svarer på bønn. Han svarer på bønn. Ja, men det er håpløst. Lazarus er død. Det stinker. Det er 4 dager. Det er alt. Du kommer alt for sent. Tror du skal du se Guds herlighet? Halleluja. Amen. Tror du skal du se Guds herlighet? Vi svikter ikke. Vi velger å stå der som de gamle sto. Halleluja. Vi rygger ikke. Vi velger å stå frem som djerve brødre og søstre. Amen. Halleluja. Falske gudebilder. Kongen, Nebukadnesar. Spiller ingen rolle. Ildovner, løvehuler, tunge prøvelser, tunge trengsler. Han svarer på bønn. Halleluja. Og jeg kan si det, jeg kan si det. Jeg har sett fjell har flyttet seg. Halleluja. Jeg har ingenting å rose meg om, men jeg vil si Gud har makt. Halleluja. Gud har makt. Amen. Og så fint broderen der nede, han sa det at ja, jeg har holdt på med rus, jeg har holdt på med sånn, jeg holdt på med sånn, men halleluja, det er Jesus som er løsningen. Amen. Han fyller alt i alle. Halleluja. Han restaurerer alt. Nå skal jeg ikke si at vi skal, det står jo at de ble beskyldt for å være fulle av, ja, og min gamle bestefar, han leste jo feil, han sa de var søte av full vin. Men Herren vil gi oss en dusj her i kveld. Amen. Herren vil gi oss en dusj av den hellige ånd her i kveld. Han vil la oss få lov til å kjenne at vi har samfunn med hverandre, og at han er hodet for menigheten. Og det gudebildet vi tilber, det ser vi likt. Amen. Paulus, han malte Kristus. Han malte og malte. Han ga seg ikke. Han sluttet ikke. Det var 1 strøk, og det var 2 strøk, og det var 3 strøk, og det var 4 strøk. Og han holdt på helt til de så Kristus. Halleluja. Helt til de så Kristus. Klart, klart og tydelig til de så Kristus. Amen. Vi går imot avrunding. Men må Herren velsigne oss alle sammen.